Kjekt å se dere. Jon heter jeg, Jon Bratland. Jeg kommer fra Kystverket. Det ser dere både på den fine skjorta og logoen. Jeg jobber med beredskap, beredskapssenteret i Ålesund. Jobber i 2 år. Før det så jobbet jeg 1 år med havnesikring, altså såkalt ISPS, hvis dere kjente det. Og før det så var jeg politimann, ca. 20 år. Litt brei bakgrunn, beredskapsbakgrunn. Hva vet dere om Kystverket? Kom igjen, dere vet noe litt. Liten grann. Hallo! Jeg ser rett for at det et spørsmål. Ja, men kom an da. Når jeg reiser rundt så hører jeg, ja, ikke en båt. Ja, så er en båt. Vet dere mer? Det med havnesikring. Ja, bra! Bra! Det sa jeg jo nettopp så. Følg med. Det er lovende. Ulljevern? Der er jeg. Ulljevern. Sykler farleder, så kan jeg se. Ja. Jeg dukker opp det ene etter det andre. Ulljevern er du forbi, da? Det er nesten en fornærmelse. Men slekta mi er fra, ikke så langt ifra, Haramsøya. Ja. Mm. Ja. Stolt av det. Men jeg sier ulje, ja. Han er på Østlandet med seg, sier ulje, men jeg tror ikke jeg forstår hva jeg mener. Det er ikke sånn med farlig gods langs kysten? Nei, jeg kan ikke si det. Rapportering, ikke synes du ikke? Ja, for det var det jeg synes du skulle gjøre. Ja, du snarere barnwatch, du kanskje? Mm. Barnswatch. Er det du tenker på? Innrapporteringer der? Ja. Ja, det vet jeg for litt om. Men transporten av farlig gods kan plutselig bli vårt problem. Kommunens problem. Privates problem. Dere er jo samferdselsdepartementet i hvert fall. Yes! Bra. Ja, men det var ikke verst, det. Det var langt over snittet, faktisk. Jeg tror dere må være virkelig oppegående. Men jeg må ha litt historikk. God dagen. Kystverket er egentlig en etat som ikke er så veldig gammel. Kystverket elsker å ha mål og visjoner og motto. Altid til stede, sier Kystverket. Altid til stede. Fordi at jeg ønsker å være synlig. Det er derfor jeg er her i dag, for eksempel. For å fortelle hva Kystverket driver på med. Mange har hørt om Kystverket, mange blander sammen Kystverket og kystvakter. Men det er 2 vidt forskjellige etater. Jeg ønsker å være synlig, delta, bli med, se fremover, være rakrygget og være der det skjer. Det er en god visjon og motto. Men det høyeste visjonen jeg har, vet du hva det er? Det er at vi skal ha den reneste og den sikreste kyst- og havområdet i hele verden. Det gjeng sjefen vår å si daglig. Reneste og sikreste kyst- og havområdet i hele verden. Da har du balla, har ikke du det? Nei, syns det. I tillegg så er sjefen en dame, så da blir det veldig bra. Et delmål er at vi skal bidra til sikker sjøtransport. Vi skal sørge for at det blir lagt til rette for god sjøtransport. Og så skal vi hindre og begrense miljøskader som en følge av akutt forurensing. Da er vi inne på mitt fagfelt, akutt forurensing. Der er hun, sjefen. Hun har sittet i stillingen i 6 år. Fikk fornyet 6 år til.
Det skjedde veldig mye mens hun var der, eller er der. Som jeg innleder med å si at Kystverket er en ung etat, så handler det egentlig om at de fikk navnet i 74. 1974 så slo de ihop fyrvesen, losvesen og havnevesenet. Havnevesenet har egentlig ikke så veldig sånn lang historie, men det startet på sånn 1800-tallet. Fyrvesenet, helt tilbake til 800-tallet, sette opp de første vardene og la til rette for transport langs vei, sjø og los. Det var faktisk han Magnus Lagabøte som startet med. Etter by og, kan kalle det, by- og landlov. Jeg tror han kjører sitt eget regime. Men det var på 1200-tallet. Og så, som jeg sa, 74, så slo dette her ihop. Alle oppgavene innenfor disse vesena fikk Kystverket ansvar for å gjennomføre. Det er ett stort hovedkontor. Det er det. Det ligger i Ålesund. Det er egentlig et direktorat. Det er bare at de kaller det for hovedkontor. Kystverket hovedkontor. Der har du sjøsikkerhetsavdeling, for eksempel. Men du har en stab under direktøren, som er hun. Og som dere ser der oppe, da, så står det at det skal være ett kystverk. Det er et annet sånt motto som de har. Vi skal stå samlet. Når jeg reiser ut, så skal jeg si det samme som når han Knut reiser ut og har held foredrag. Det er en utfordring. Det er 1000 ansatte. Å holde los på 1000 stykker som skal opptre på lik måte, framstå på samme rakrygga måten, det er sikkert det så lett. Men det er et motto og et mål. Jeg synes det er bra. I tillegg til hovedkontoret, som der er en cirka en... Nei, så er det ikke sikkert, det er stig. Men hvis jeg sier, tenk deg, 1000 ansatte da, så er cirka 70% operative. Resten er administrasjon. Jeg synes det er god fordeling, jeg. For operative, da mener jeg at da har jeg en eller annen knytning ut i felten der det skjer. Regionskontorer, de ser dere hvor de er plassert den. Det er ikke så nøye, men hvert enkelt regionskontor har sine hovedoppgaver. For eksempel, Midt-Norge, der du har kontor i Ålesund, så er det veldig mye fyr og merke. FFM. Fyr, farled og merke. Bare husk at dette er grovt. Det er ikke noe som trenger å bygge. En ting som Kystverket er veldig flink på, synes de, det er det at de ønsker å fortelle de der ute hva de driver på med. De lager en film. Den er på 2 minutter og 46 sekunder. Den skal prøve å beskrive alle de oppgavene som vi ønsker dere skal vite om. Da tror jeg snurrer den. Jeg håper det er lyd. Hvis ikke så slites. Kystverket har ansvar for sjøen. Hele døgnet, hele året. Vi jobber for at ferdselsårene langs kysten vår skal være så trygge og effektive som mulig. Det jobber vi både nasjonalt og internasjonalt. Norge har et kystlengde på vel 100 000 kilometer. Det er 2,5 gamle jorda. Så vi har et stort ansvarsområde. Kystverket bruker avansert teknologi til maritim trafikkovervåkning for å trygge ferdsel langs kysten vår. Det er etter hvert 10.200 fartøyer langs norske kysten på Sjølands. Sjøtrafikksentralene i Norge
overvåker jo fartøyene i sine områder. Avverger jevnlig ulykker i kontakt med fartøyene. Losen en verdifull bidrag av sypete kaptein på bord. Med sin erfaring og farhåndskunnskap, så han med å sikre trygg enn oss. Det er sånn at 80% av alle varer som skal til og fra Norge, det er faktisk sjøveien. Og Kystverket, vi er med på å trygge transporten av personer og gods, blant annet ved at vi fører tilsyn med havnesikringstiltak. For at næringsliv skal opprettholdes i Kyst-Norge, så må også sjøveiene bli bedre. Vi utdyper farleder og utdyper gjerne havneområdet, bygger moloer for å skjerme havne og bebyggelse. Kystverket har ansvar for å drifte og vedlikeholde nærmere 20 000 sjømerker. I tillegg bygger vi stadig nye. Sjømerkene viser hvor det er trygt å seile, og er derfor indirekte med på å berge liv. Vi jobber med å forebygge ulykker, men vi som ulykker først skulle være ute, har Kystverket mange dyktige medarbeidere som er forberedt på å aksjonere mot akuttforurensning døgnet rundt langs hele kysten. Vi er en allsidig etat fylt av dyktige medarbeidere. Har dere merket til hva sjefen sa på slutten? Dyktige medarbeidere. Allsidig etat med full av dyktige medarbeidere. Hva du tror? Jo, jeg er nøyde. Jeg er med. Filmen sa veldig mye det som jeg spurte om innledningsvis. Om hva dere visste om Kystverket. Vi driver med utdyping av farled, havneområdet. Vi driver med havnesikring, sjømerke. Det med, det er helt riktig. Det blir en sånn deloppgave under hovedoppgavene. Akutt forurensing. Men så sa filmen noe om kyststripa, hvor lang den var. Hvor lang er Norges kyststripe? 2,5 lang rundt jorda. Ja, bra. Hva tilsvarer det i kilometer da? Det vi sa det. 2,5 ganger rundt jorda, det er forbaska mye det. 101.000 kilometer med strand og kystlinje. Hvor i all verden er alt det? Det er 100.000 øyer langs hele forbaska kysten vår. Det er 30.000 bare i Nordland. Tenk dere et oljeutslipp oppe i Nordland da. Vi skal beskytte alle disse øyene som har en eller annen form for miljøsårbar oppgave å ivareta. Der er fugler, der er dyr, og det er det det handler om, miljø. Det er der skal vi piskere ha kontroll på. 100.000. Hvor mange sjømerker er det da? 20.000 sjømerker som Kystverket skal vedlikeholde til enhver tid, og utvikle til enhver tid. Kan dere spørre hva budsjett dere har i året? Uendelig. Nei, du, jeg vet ikke. Men hvis jeg sammenligner med den etaten jeg var i før, så er det så natt og dag. Der sprenger du rundt med penn og papir, mens her har du egentlig du har veldig mye ressurser. For å være litt seriøs, så er det godt stilt med ressurser. Det er en god politisk vilje til å gi penger. Og det er høyt prioritert. Og det kommer til å bli enda mer, fordi at det er en del områder i nord
som ikke utredet enda. Og så det helt sikkert noen som har gjort en god jobb. Mest sannsynlig. God kontakt og en god jobb. Det tror jeg. Ja. Et viktig moment. Å se overvåkingssentraler, altså VTS-er. Sentraler som sitter og følger med alle fartøy. Fra nord til sør. Altså fem sånne VTS-er. Oppe i Vardø, og Kvitsøy, Horten, Brevik, Fedje. De sitter hele døgnet og følger med trafikken. Og det i snitt til hver tid 2200 fartøy som raser opp og ned langs kysten. Det 450 fartøy per VTS-te i snitt til hver tid som du skal ha kontroll på. Så til Romsdalen. Vet du hvor mange trailer som kjører opp og ned eller ut og inn av Romsdalen i løpet av et døgn? 600. 600 trailere hver eneste døgn. Det mye, det. Vet dere hvor mange skip som trengs for å fylle opp alt det godset? 2-3. Til 80% av alle varer som går inn og ut av Norge, går sjøveien. Og når 2-3 skip er 600 trailere, tenk deg hvor mye trailere det har blitt hvis alt har blitt flyttet fra sjøveien til land. Og målet er å få mer på sjøveien. Det er en av Kystverket sin oppgave å legge til rette for. Nå jobber jeg. Nå skal jeg gå på det det handler om. Ja. Ikke installasjonene, kun fartøyer. Men det er jo på god vei, for du ser jo de som blir mer og mer rene transport og containerbåter er jo også mer på miljøvennlig fremkomstbiten, sånn som andre typer diesel og... Ja, det er helt riktig. Fram til 2003 så lå ansvaret for det som har med akuttforurensing å gjøre på SINTEF. Statens forurensingstilsyn. Så ble det besluttet at Kystverket skulle få den rollen. Så opprettet de et beredskapssenter i Horten. Og så hadde de en innkjøringsperiode på en 3-4 år, og så omorganiserte de seg i 2010. Og så effektuerte de den modellen i 2011, og den er sånn som den er i dag. Og prinsippet er det som er med beredskap, at du skal operere på samme måte i krig og fred. Derfor så har jeg fått den modellen. Der sitter den såkalte beredskapsdirektøren, han heter Jon Marius Ly. Han har sitt sette i Horten, som denne bygningen skal indikere. Og så har du en senterleder. Da har du en administrativ del, og så er det en operasjonsdel. 10 stykker under Jon Marius, og 50 stykker i senteret. Hvordan skal vi se om dere kjenner igjen modellen? Vi har en ledelse som er beredskapsavdelingen. Under der så har vi en senterleder. Så, i senteret, så har vi en miljø- og planseksjon.
Det er 13, 14, 15 stykker som jobber kun med miljøplanlegging, som har oppgave å fokusere på miljøsårbare områder, tenke ut hvordan skal vi gjøre sånne ting i praksis, hvordan skal vi effektuere en ordre og en plan i tilfelle noe skjer. Miljø- og planseksjon. Så har vi en logistikk- og teknologiseksjon. 13, 14, 15 stykker som jobber med personell, materiell, transport, samband, avfallshåndtering. Alt som har med logistikk å gjøre. Og så har vi en operasjonsseksjon som jeg jobber i. Operasjonsseksjonen har som oppgave å sørge for at alt som blir produsert går gjennom det leddet og ut dit det skal. I form av kurs, øvelser og så videre. Så min jobb er veldig mye å reise rundt og holde kurs for IOA. Yes, IOA. Har dere hatt leksjoner om IOA? Da kjenner dere IOA-modellen veldig godt. Noen av dere er sikkert involvert i det med, men du er det? Ja. IOA. Da treffes oss i vike 48. Hva modell er dette der? Hva heter modellen? ELS. ELS. Hvor mange av dere er det som er i et miljø som opererer med ELS? Ingen? Hvem er det da? Hvem er, det? Hvem er din arbeidsgiver? Tøft! Da kan jeg si at hvis du vet, NOFO, NOFO, hva godt kjenner dere det? 1 til 10, 4? Si stopp da. 5, 6, 7, 7, hæ? 0. Ja, men da kan jeg ta det litt senere da. Minn meg på det da. NOFO. Hvor mange er fra NOFO? For det er vel egentlig organisert på en ELS-variant. Det er min påstand da, men greit nok. Men i alle fall, det som er poenget er at de fant ut at de skulle organisere seg på ELS-modellen. ELS-modellen har som hensikt å sørge for at du har en sikker og effektiv håndtering av hendelsen. Og hvorfor ble ELS opprettet? Jo, det var fordi at det var selvfølgelig børt i Amerika. Det var på 70-tallet. ICS, Incident Commanding System, et eller annet sånt. Så var det så mange store, kompliserte hendelser som gjorde at det der trengte et skikkelig profesjonelt apparat, stabsstøtteapparat, for å håndtere disse hendelsene. Så fant jeg ut at hvis denne her er enhetlig, hvis modellen beskriver akkurat hva den enkelte funksjonen skal gjøre, kan jeg ta hvilket som helst personell som kan den oppgave, plassere den inn i en ELS-modell en annen plass, og faktisk gjøre samme jobben. Det var tanken. Det funket til en viss grad. Og for ikke så mange år siden så fikk Kystverket, Cliff og DSB oppgave å se på den norske avarten til ICS. Og det er det som er ELS. Det bygger selvfølgelig på beredskapsprinsipper. Ansvar, likhet, nærhet og ikke minst samhandling. Dette kan dere. Det er ikke så om beredskapssenteret. Det er at de har en vaktordning.
24-7 vaktordning. Det vil si, skjer det et eller annet, uansett hva som skjer. Om du roter i din egen hage med 10 liter med diesel, eller det skjer noe på vei eller på sjø, så skal det varsles. Dette vaktlaget sitter og tar imot og registrerer alle disse her hendelsene. Skjer det større ting, så vil de henge seg på som en hauk der det skjer, og sørge for at tiltakene blir satt i verk. Men varslinga, kommer den fra brannen eller politiet? Det skal jeg vise litt etterpå. Godt spørsmål. Det er en vaktleder. Det er en vakthavende. Det er beredskapsvakt. Det er nautiker. Og jeg tror jagger det er en kolos med. 24-7. Det er en vik om gangen. 2/3 av personell som er en vakt har kontor i Horten. I tillegg så har beredskapsavdelingen en person. Og det gjenger meg på det juridiske, det økonomiske, og ikke minst beslutninger om oi, dette her er så stort at forurenser er ikke sjans til å ordne opp i det selv. Kommuner er ikke sjans til å ordne opp i det. IOA klarer ikke å ordne opp i det. Staten må inn. Der er det en som sitter på vakt. Ofte går vel dere inn med sikkerhet og til det blir sint, da. Du tenker på økonomisk? Ja. Det er riktig. Men vi begynner også å snakke om detaljer. Og det er faktisk ikke, det er veldig rart dette med modning. For det er ikke mange år siden at dette med økonomi var ikke tema. Det var bare å peise ut alt du hadde av ressurser. Få på her, man skal bare få opp den forbaska oljen. Raskere opp. Og det var mange som hadde mye godt utstyr som fikk betaling. Men så er det en forurenser som er mer og mer klar over at ja, jeg har et ansvar, men jeg betaler F ikke for alt. Jeg betaler ikke for mer enn det jeg må. Og så blir du stilt til veggs, da måtte du ha dette der. Så derfor er det veldig mye fokus på det som er med økonomi nå. Og sakene kommer ikke opp i retten for mange år etterpå, og har ikke du dokumentasjon, da er du ferdig som popsanger også. Det er flere IUA som sitter igjen med regninger på flere 100 000 for at de ikke kan dokumentere. Samme staten. Akkurat samme med staten. Og derfor er det sånn at når vi har kurs, så begynner vi å snakke om økonomi. Og det er jo egentlig helt feil ende. Men til slutt så handler det om faktisk at det er det som er viktig å dokumentere. Jeg kan tenke dere selv. Selvfølgelig, hvis dere er ansvar for noe, betaler dere ikke for mer enn dere må. Klart ikke det. Forstår dere godt det? Ja, nå ser du fine nå for logoen. Alle som driver en eller annen form for en virksomhet som kan medføre akutt forurensing, stilles det krav til. I det private så stilles det krav. Kommuner stilles det krav til tross for at de selv kanskje ikke stender for en eller annen virksomhet, men så lenge det drives en eller annen virksomhet inne i kommunen, så skal det takast med i ROS-analysen som normal virksomhet, og så skal du ha en beredskap i forhold til det. Da har han sikkert nevnt han som har IVA. Det er ikke dermed sagt at du skal ha verstefallstanken beredskap. Hvis alle 400 kommuner i Norge skulle hatt det, hadde det vært mye utstyr og personell, og det har ikke hatt sjans til uansett. Men det skal være en viss form, og det skal være en plan, og det skal være ressurser. Og så var noen som var genial, så kom de på at det samarbeid er lurt. Så delte de i Norge i 32 regioner, IOA-regioner. Så bare for å repetere da, det har dere sikkert hørt før, men hvis dere tar Møre og Romsdal, så ble det delt i tre.
IUA Sunnmøre, IUA Romsdal og IUA Nordmøre. For eksempel Sunnmøre så er det 17 kommuner. De 17 kommunene gikk i lag og etablerer en beredskap, og så er det Ålesund som er vertskommune og har drifta. Men det tar ikke vekk ansvaret for den kommunen det skjer i. De er likevel fortsatt den ansvarlige. Men de får hjelp og drift av IUA og vertskommune. Trenger jeg å si mer om det? Nei. Kjent stoff. Hvis den private ikke klarer å ordne opp selv. Dette er alt for stort. Sorry, altså. Jeg har ikke sjans. Her må han spørre kommunen. Så sier kommunen, nei. Uff, alt for stort. Og jeg tror nok det skjer ganske fort at IUA, kom an. Hva som har hjelp. Det er jeg helt sikker på. Jeg tror det er nesten en hovedregel. Og så er IUA litt snarere og sier at dette koster peng. Så spør staten. Og staten er mer og mer streng. Så at, nei, du skal være der, du skal fylle med, du skal henge over som en falk. Spør om ressurser om det meste, men styr selv. Du kan få så mye ressurser du vil, men styr deg selv. Og hvis det da plutselig tar overhånd, ja, ok, da blir vi enige om at staten må faktisk, og det her er plikt til. Hvis den private sier at dette der er så lite, det driter jeg oppi. Det spiller ingen rolle. Hva da? Kan kommuner gå inn og si at hallo? Du må ordne opp etter det. Kan det? Ja, det kan det. Det kan faktisk ta over hele sjappa. Litt sånn halvflåsete sagt, så kan det faktisk det. Det kan gå inn og overstyre, så at her har du mist kontrollen, vi har mer utstyr, vi har mer ressurser, her tar vi over. IUA kan gjøre det samme, og definitivt så kan staten gjøre det. Forurensningsmyndighet i Norge, det er Kystverket. Og forurensningsmyndigheten vil ved nesten alle hendelser føre en eller annen form for tilsyn. Enten så sender de folk ut, eller så har de dialog og be om rapportering til hver tid. Gjennom vaktlaget. Hva er det som styrer alt dette her da. Hva er det som regulerer hvem som skal gjøre hva, hvem som er oppgaver, hvem som er myndigheten? Jo, det er forurensningsloven. Forurensningsloven, slår opp i den, så står det meste. Ingen tvil. Så driver jeg å snakke om akutt forurensning da. Hva er akutt forurensning da? Jo, det stender i forurensningsloven i en eller annen paragraf at det er tre kriterier for at det skal kunne kalles akutt forurensning. Og det er at det er noe som skal skje brått, uventet, plutselig. Det skal selvfølgelig være forbudt i forhold til forurensningsloven. Og det siste kriteriet det er at det skal være av betydning. Av betydning. Og så sier jeg for 28 sekunder siden at det er sterkt og klart. Det er bare å lese, det står veldig greit. Men hva er av betydning da? Nei, betydning kan jo være i Voldvatnet her, så skal jeg ikke mye utslipp til for at det er av betydning. Av diesel, liksom, men det er diesel som ligger ute på sjøen.
Så er det jo mye mer som skal være av betydning for at vi skal aksjonere. Et veldig godt eksempel, det som han sier, det er faktisk det at samme mengder, hvis du tenker viss angitt mengde, trenger ikke være så mye. Hvis det blir slett på sjøen, som han sier, så forsvinns det for dampen. Borte vekk. Så legges ut en sånn trøstelense, og så sier han at det er et godt tiltak. Og så forsvinns det. Ja, publikum trøstelense. Men så slipper du akkurat samme mengde i det vattnet, som kanskje er drikkekilde. Da er det plutselig av betydning. Da er det faktisk alle kriterier som er oppfylt. Og det kan skje til lands, og det kan skje til sjøs. Og Kystverket er akkurat samme nasjonale koordineringsansvaret på land som det er på sjø. Veldig rart, men det her. Tankbilvelt. Ja, det er samme aktørene, men koordinering av nasjonale forurensningsmyndigheter er Kystverket. Noe av det viktigste som forurensningsloven beskriver, som jeg syns er å nevne, det er det som er pliktene. Altså den som driver dine bedrifter som kan medføre til akutt forurensning osv. De har beredskapsplikt. Det vil si at du må ha en plan. Du må ha en plan i tilfelle ting skjer. Og når først ting skjer, så har du en varslingsplikt. Da må du faktisk si fra farsken tute meg, nå har det skjedd dette her. Og så må jeg begynne å gjøre noe. Aksjon. Aksjonsplikt. Og skulle dette skje i nabokommuner, med nabobedrifter eller hvem det er, så er du faktisk en bistandsplikt også. Ikke dermed sagt at det du skal legge ned hele bedrifter i å være med på å samle opp nye uljen som nabobedrifter roter med. Men det kan være for eksempel i form av at det utstyret du har, skal ikke du sette holde på. Skal du gi. Vær så god. Se hva flink jeg er som kan hjelpe deg. Klart det. Det er det som er meningen. Og det med disse her beredskapsprinsippene, likhet, nærhet og ansvar, samordning, samhandling. Ja, det er jo det all beredskap i dag er bygd på. Og det er viktig. Da blir du god. De som driver på med deg i hverdagen er de som er gode med til å gjøre det når det er litt heit rundt øynene med. Det har jeg for litt tro på. Der kommer det med varsling. Forurensningsloven sier det at skjer det en eller annen form for akutt forurensning, så skal du varsle nærmeste politimyndighet. Men den sier samtidig at forurensningsmyndigheten kan lage en egen varslingsinstruks. Og det er egentlig dine. Det betyr at skjer en hendelse på land, så skal du varsle 110. Skjer det en hendelse fra luft, så varsler du NOTAM. Det heter Notice to Airmen. Det ligger på Fornebu. Det er brått usikker om det er Gardermoen. Ja, ta det med en klipp salt. Skjer det ute på en plattform, så er det Petroleumstilsynet. På sjøen så er det HRS Kystradioen. Felles for alle disse her, det er at det skal inn til Kystverkets vaktlag. Der. Og det som skjer er at det da gjeng den meldingen kontra ut igjen til de som skal begynne å gjøre noe. Inn med meldingen, meldingen vurderes, ut igjen til operative tiltak. Og mest sannsynlig så har nok IUA begynt å styre godt på forhånd. Så hvis det skjer noe til lands, men vi kommer fra Brønnøst. Ja. Men når vi får noe uansett på sjøen og sånn, så melder vi alltid gjennom 110, så de blir loggføring av oss til Kystverket. Ja. Det er sånn vi skal gjøre det.
Ja, så länge det kommer melding in till Rocke. Ja. Tänkte du på? Ja. Ja. Då behandlar du bara vidare och sen då till vaktlaget. Och där är det procedur på det. Det är ett eget schema som ska fyllas ut på det. Om du är osäker och vill säga nu är jag på sjön eller om jag är på fjäll eller om jag alltså vars. Det är inte så nöje om det, men detta är det så att de som är till sjöst här kvar tid, de som är på plattform här kvar tid, de ska veta vad väg de ska varsla. Och så är det så att oss som vanlig menigmann med har faktiskt en plikt om att varsla. Själv är det inte vårt problem, men visst det är uppenbart att ingen har varslat, så har du plikt att varsla som vanlig menigmann. Och vi sätter blå i förorensningsloven för att finna vad det ska varsla, så drit i det. Ring brandväsendet heter han och säger att nu är det också kär här. Så går det bra. Resurser. Då vet du att det privata har massa resurser och så vet du att kommunen har lite, så vet du att IOH har mycket mer. Och så har staten en god del. Staten har 16 beredskapsdepot längs kysten. Fördelt på hela kysten plus Svalbard. Stora depot full av länsor, upptagsutstyr och fartyg, små båtar, diverse. Relaterat till upptag av olja. 16 depot. Han som var här och hade föredrag i stad, han är en av 10 personer som alla depot har knyttet till depot. Depostyrke på 10 man. Det är kvart depot. Nu blir den depostyrken utvidad med nästan en dubbelte från nästa år. Så då har du depot, 10 man plus 10 man. Som är experter som tränar 2 gånger i året på det utstyr som är där och drilla på det. Låt oss ta det närmaste depot sett härifrån så är det Ålesund och Sandnessjøen sør og nord. Tenk du Ålesund. Så i tillegg til at det der er personell som kan utstyre, så er det avtale med 3 fartøy. 3 fartøy som også er med på øvelsene. Som har en 24 timers mobilisering for å møte på depot. Det er å kalle for FKB. Jeg tror nå får kalle det for IGK eller IKG eller et eller annet sånt. Da har du depot, depostyrke og fartøy. Ja. Det är ett av de spørsmålene som hänger i lufta i dag. Det är det att det är någon som önskar en national översikt över allt utstyr som faktiskt existerar. Men per idag nej. Inte peiling. Ikke noe annet enn at du vet att det är någon som har kjennskap till det. Spør du mig så vet jag lite, spør du kollegan min så vet han lite. Men jag är inte i närheten. I tillegg så har Kystverket rederi som är 10 fartøy. Det är egentligen fartyg som reiser runt och har vedlikehold på fyr och märke och sånt ting, men samtidigt så har de oljevernet utstyr ombord. Det är multifartyg som faktiskt ja, det är så nya att jag vill väl säga att någon av dem är under utprövning ändå, till trots för att de faktiskt varit i verke i 2-3 år. En slepebåtberedskap, det vil si 4 fartøy som kun har en misjon her i livet, er det å ligge og være i beredskap i tilfelle et eller annet fartøy begynner å få et problem, så sender jeg ut slepebåten til hjem. Hva ligger han med? Fartøyet som hører til distriktet her, det er Boa Heimdal. Den ligger stort sett i Ålesund, Fosnavågen, Stad. Och så är det den här VTS:en som disponerar. Så att nu är det så dåligt väder, vindriktningen är sån och sån.
faren for at det skjer der og der, dere må ligge der. Det eneste misjonen jeg har i livet, det er å ligge og vente, og vente. Og spør du deg om hjelp til et eller annet, så stender jeg bare og skraper på døra for å være med. Fantastisk hjelpemiddel. Politiet må gjerne bruke deg. Og jeg vet at jeg har brukt deg blant annet på større hendelser i Ålesund. De har kraner, de har lysutstyr, de har HDIR. Jeg vet ikke om de har brannsprøyte meg. Noen av det. Et fantastisk hjelpemiddel. En ressurs som jeg ikke visste noe om for noen få år siden. Fire stykk langs kysten. Og i tillegg så har du selvfølgelig de private slepebåtene. Kystvakta. 10-11 fartøy, ytre kystvakt, indre kystvakt. 5-5, cirka. Full av oljevernet utstyr. I tillegg så har jeg en oppgave, og det er å være innsatsleder på sjø. Det er det første som får beskjed om å speede opp og reise mot der det skjer, og så får jeg rollen til å styre alle fartøyene rundt hendelsen. Du har private depot, altså NOFO-depot. Men den burde jo oppdatere litt, da. Stemmer ikke helt? Nei, det tror jeg nok du har rett i. Ja, det skal jeg gjøre. I tillegg så er det nå en prosess med å plassere ut bombegger på 16 forskjellige plasser i landet utifra en analyse. En bombegg, det er 200 meter med lense som står klar på en kai, på en tilhenger, whatever. Når det skjer noe, så får losbåten eller redningsskøyta beskjed om å hente den bombeggen som ligger der og der. Klepp tak i bombeggen, kan kjøre i 18-20 knop ut mot det fartøyet som eventuelt er problem. Ring inn havaristen. Tiltak nummer én. På samme måte som du har taktikker i andre etater, så er dette her taktikk nummer én. Det er å få ringe inn havaristen og hindre at oljen sprer seg mer. Så derfor så er det på gang nå. Jeg tror det er plassert ca. halvparten av de 16. Ja. Mykje utfordringer, og det er jo fordi at det er en langstrakt i kysten vår. Også fordi at vi har et år full av årstider, for å si det sånn. Det med snø og is er en enorm utfordring. Teknologien på hvordan vi skal få tatt opp all den oljen hvis du er i snø- og isforhold, der er det mye å gå på, for å si det sånn. Og ikke er det så store erfaringer med det heller. Og det er enorme havområder. Og hvis du tenker på hvor langt er ansvarsområdet da, ja, så har du grunnlinja. Grunnlinja er den tenkte linja som ligger på kartet. Det var ikke tenkt, hun er jo satt i kartet. Det er da skille mellom hav og indre farvatten. Og så har du da 12 nautiske mil utenfor det, som er det territoriale ansvarsområdet. Det er et stykke ut. Og har oss utstyr til å operere med. Nå får jeg kanskje de som er best utstyret dess lenger ut på sjøen du kommer. Men der med begrensninger. Det begynner å bli bølgehøgde på noen få meter, så er vi plutselig ute og sykler. Der med teknologien der han er, for å si det sånn. Trafikksentralene har jeg sagt, slepebåtberedskapen har jeg sagt litt om, kystvakten har jeg sagt litt om. I tillegg så har vi AIS-en. Dere kjenner til AIS-en? Ja. Losen, som har seg bombeggene og den biten, hovedled og biled, altså veien på sjøen, som hele tiden under utvikling.
I Midt-Norge, for eksempel, Kystverket Midt-Norge, så driver de og jobber med dette her kontinuerlig. Legger til rett de beste veiene på sjø til hver tid. Det som jeg har sagt ikke så mye om, men det gjelder disse miljøsårbare områder. De er kartlagt i samarbeid med fylkesmannen. I tillegg til det, så er det nå en liten trend at de skal lage tiltakskort på enkelte spesielle utsatte områder. Det vil si at skjer det noe for eksempel på nasjonalparken, på Hvasser, Færder, nede på Østlandet, Vestfold, så ligger det et tiltakskort som sier akkurat hva du skal gjøre. Der er et tiltakskort som sier at skulle det skje i denne vika her, for denne her er så sårbar, så er det allerede lagt ut festepunkt, og det ligger utstyr. Uljen er på vei inn, mannskap ut, dragelens over, hindre påslag. Sånn, det er det som er såkalt enkelt forklart tiltakskort da. Forhåndsplanlagte. Ja. Og beredskapsanalysen som ble gjort i 2011, der kom det fram til at det var 15 forbedringspunkt. Blant annet det med bombegg, blant annet det med slepebåt, blant annet det med mer kursøvelser. Det er enda ikke implementert alle de 15 punktene, men det er på gang. Flyet, kjenner dere til det. Samarbeid med NOFO, Kystvakta og Kystverket. Enorm kapasitet. Kan flyge i 12 timer. Kan flyge 2200 nautiske mil. En 2 timers stående beredskap. Daglige tokter. Full av observasjonsutstyr, kan filme, kan slippe ut AIS-bøyer for å fylle oljeflaket. Kjemperessurs. Og er blitt brukt veldig mye i forbindelse med skogbrander for å filme og kartlegge. Og skrike etter å bli brukt. Og brannvesenet er blitt flink til å bruke det. Og jeg tror ikke det koster en krone. Oppmodet til å tenke på dette flyet for de som er i beredskapssituasjoner hver eneste dag. Satellitter. Der gjeng det altså satellitter som Kystverket eier sammen med andre i polarbane, altså jeg sier for hver passering så gjeng det over Sørpolen og Nordpolen. Og så er det andre satellitter som gjenger kluster, vet du hva det heter? Det vil si at det er mange satellitter som gjenger etter hverandre, og så passerer de samme punkter mange ganger for dag. Det som er bakdelen med det, er at du må ha en spesiell kompetanse for å tolke alle disse bildene. Plussen er at totalt sett så er ikke det så forbasket dyrt når du først er bestemt deg for å ha et sånt overvåkingssystem. Men det er Kongsberg satellitt som sitter med den kompetansen, så det er de som har tolket det. Samarbeidspartnere. Nå har jeg sagt litt om hvilke ressurser å se, hva materiell å se, personell å se. Og så har vi en del avtaler som vi kan spille på i enda større grad hvis det er behov. For eksempel så er jo NOFO en samarbeidspartner som det er en skriftlig avtale på. Kystvakta og andre aktører. Dette er noen av dem, det er vel stort sett kanskje alle. Og du har akkurat det samme internasjonalt. Som blir oppdatert, jevnt og trutt, for å være sikker på at han har best mulig beredskap. Og nå skal jeg begynne å runde av. For jeg har stort S i ærmet. Og det er det at det, når jeg var 12 år, og det er derfor jeg fikk jobben, så tegnet jeg meg inn i
en klubb, flere klubber. Fantomenklubben var en av dem. Og fotballklubben Stoke. Og Supermanklubben. Det la jeg fram på intervjuet, så sier jeg at vet du hva, så er det ingen rolle. Nå kommer det skip som vil, så mye ull som vil, men jeg har kontakter. Så den kjøpte de. For da ringer jeg bare til Supermann. Og så er det opp til han. Og fikser hele biffen. Piece of cake. Jeg er så glad når filmen ble laget. Jeg løste alle problemer. Nå har jeg holdt på å fole lenge. Spørsmål? Er det overvåkninga? Er det for et kyst- eller beredskapskontoret der det står denne overvåkning? Er det kun med AIS, eller er det andre typer? Det var også litt for nevnt, men er det radar da? Radar? Nei, det er ikke så jeg kjenner til. Nei. Satellitt. Og den tar alt helt ned til Ja, altså, han tek et belte på en 30-40 mil, mener jeg. Og så har jeg sett noen av disse bildene, og det er derfor denne kompetansen jeg snakker om, som du må ha for å kunne tolke dette her. Og ja. Den er jo mer sånn retningsgivende enn at du kan si at det er helt klart at det er den som har forårsaket det og det utslippet. Så jeg har sett bilder, og det, for meg så ser det spesielt ut. Det kan se ut som en grå stripe. Men de som kan det, ja, de kan si mye mer om dette her enn det jeg kan. Og det jeg vet er at det er Kongsberg satellitt som sitter og tolker seg bilder da. Andre ting. Sa jeg for lite om NOFO forresten? Nei. Ja. Det er mye snakk om akutt forurensning i forhold til oljeutslipp og sånne ting. Leser litt om det. Jeg ser også på strender om alt av søppel og søppelberg og annet som ligger og flyter ut i farligheten. Det har noe med både sikkerhet og forlovet miljø å gjøre. Ja. Hvordan er det, hva slags rådbar kystverk i den biten der? Det er et godt spørsmål, men hovedprinsippet er jo at den som forurenser har ansvaret. Men så kan det være sånne situasjoner som du sier, at det er ikke råd å finne ut hvem som har ansvaret. Ja, da kommer kommunen inn og har plikt. Ute i havet et eller annet sted? Ja, det gjelder det samme der. Ja.
Altså sist det var et skikkelig oljeutslipp i forbindelse med et skip, for eksempel, så det før jeg begynte på beredskapsseiling. Så jeg har ikke vært med på en sånn aksjon i hele tatt. Men det som historiene forteller, det det at det faktisk skip som så frekke at når det et uheld ute på sjøen, så det noen som kvitter seg med driten sin, for å si det sånn. Nå kan jeg bli kvitt mitt sitt. Og det med jeg blitt fokus på, ser som forurenser, så sier jeg, jeg ser ingen dokumentasjon på at alt dette her mitt. Det stemmer ikke. I forhold til det som var ombord, stemmer ikke. Så det med det er sånne sinnssyke krav om å få dokumentere. Og derfor er det like viktig at det blir tatt prøver, jamt og trutt og nært kilder og så videre. Det er et ganske kjent problem at for det var et utslipp på havet, så kjørte andre båter der og dumpet spillolje og masse ting. Ja. Ja. Okay. Ja. Så at det naturskapt da, at det et svært ras som går rett i en fjord, så fjorden full av tømmer og det går båter der. Hva er det som har ansvar for å rydde i det? Med den problemstillingen så vil jeg si at da må kommunen tro til. Og så tror jeg nok at det vil bli en diskusjon fra kommunens side, men litt innpå som han sa, nevnte i stad, så dette med at kommunene, altså du har plikt til å gjøre noe, men så hvem som skal betale i ettertid, så er det sånn at du kan søke Kystverket om å få en del midler. Og Kystverket setter med myndighet til å bevilge en del midler. Og så kan de søke igjen til departement for å få mer midler. Ja, det er jo for to dager nå. Det er derfor jeg spør. Ja. For eksempel så er det en aktuell problemstilling med så her skipene som ligger på, ja, rett og slett godt i bunns. Hjemme så er det et sånt skip. Det russiske et. Og så er det full av olje. Så bruker du det argumentet, sant? Ja, men svarte stenger høl på dette skråget her, så er det fullt av olje. Da er det dere Kystverket sitt problem. Men de vil egentlig ha fjernet skipet. Så sier Kystverket, ja, men det skal skje. Du skal tømme det for olje, men det hever ikke det. Og hvem er det da som er ansvaret? Det har jeg diskutert i 1,5 år nå. Se på alle disse ubåtene som rundt omkring etter krigen. Skal vi dekke til? Skal vi heve dem? Jeg tør ikke å tenke på hvor mye kroner og øre som er brukt i forbindelse med dette. Det er enormt. Så helt klare linje er ikke det. Det er ikke det. Yes. Både dere og jeg trenger noen minutter. Jeg tenkte jeg skulle si litt om havnesikring etterpå. Skal jeg ta fort og gærlig. Det er sånn prinsipper med ISPS. Hvor godt kjenner dere ISPS? Kjenner dere litt? Kjenner dere godt? Kjempe. Da kan du få ta over leksjon. Nei, men skal vi se.